1, start. 60, 5 høyre, line 80. 5 høyre til 4 venstre minus over krøn til 4 høyre, 40. 4 venstre minus, 1 høyre, 40. 1 høyre, 3 venstre, nyper 1. Line 100. 5 høyre pluss, 60. 4 venstre, 4 høyre, 60. 3 høyre, nyper 2. Lang. 4 høyre pluss, 60. 3 venstre pluss, line 80. 3 høyre minus, nyper 2 minus. 2 venstre minus, 40. 1 venstre. 2 høyre, 40. Kort 4 venstre minus, 2 høyre pluss. 3 venstre, 4 høyre over krøn, nyper 3. 3 venstre, 40. 1 høyre, halvgang. 4 venstre, 60. 3 høyre pluss, line 80. 1 høyre. Lang 3 venstre. 4 høyre opp 60. 2 høyre over krøn, 40. 3 høyre pluss, 40. 4 venstre over krøn, 80. 6 høyre over lite krøn. 4 venstre, 40 og mål. 3 venstre, nyper over krøn. Yes, yes. Nå må det bare gått ganske fort. Det burde jo det. Ja, faen.